Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til GTA 4. La oss fortsette. Let's continue. Da vil vi se. Hvem skal vi ta oppdrag for nå, tror jeg? Vi har fortsatt bilen til Little Jacob, tror jeg. Det er vel Vlad som er den eneste vi har oppdrag for nå. Little Jacob kommer sikkert til å ringe etter hvert. Det var tøft den bilen her, da. Fuck it, jeg tar den. Det er kanskje ikke lurt å løpe ut med pistolen. Og vanligvis når du prøver å stjele bilen, når du står foran og sikter på dem, så pleier de veldig ofte å kjøre. Rygger eller kjører rett på deg. Så det har jeg ikke lyst til å prøve nå. Jeg kan prøve det senere, men ikke akkurat nå. Vanligvis så pleier de å gjøre det i hvert fall. Begynne å kjøre, så bare de kjører over deg, og det er sånn der, ja. Blir ikke redde og går ut av bilen, nei. Bilen her var litt tøffere den, ja. Oi, oi. Hva sa han for noe? Tits? Tits! Hørte du som var det han sa, i hvert fall. Den bilen er også tøff. I forrige del så jeg jo en sånn type, er det Hummer-bil de heter? Så jeg en sånn en, og så bare, den var tøff, begynte å rygge og skulle til å gå tilbake for å stjerne, og så kom det en purke rett rundt hjørnet der, så jeg bare, faen. Ok, da gjør vi et nytt oppdrag for Vlad. Clean getaway. Er det high-five? Det var high-five han prøvde å få. Du får ikke det fra Nico Bellic, altså. I hvert fall ikke hvis du er en fyr som ikke liker deg i det hele tatt. Da får du ikke en high-five fra han. Guy, huh, Vlad? Come on! Put me in, sister, I read, Mark. Come on, Yoko. What's wrong with you? You gonna jump me? No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail. Great. Yeah, wild! Yeah, I guess you're right. So who the hell is Mikhail? Hey, Mikhail's a man. Fuck. That's not us, sir. Is my nose bleeding? No, not yet. Fuck this. Come on! Wait! I'm walking here! Let's go! Og det er en sånn, er ikke det filmreferanse? I'm walking here! I'm walking here! Med Al Pacino, tror jeg. Nei. Var det Al Pacino? Jeg er litt usikker på om det var han eller ikke. Nei, jeg tror ikke det var han. Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on! Vlad er gæren, ass. Så her, ja. Ja. All the way over here so you could snort coke? No, listen. That's better. Huh? That's better. Man, me can get the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. Nice detail. Yeah, listen, where were we? I don't know. Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver blister, and it's packed in the project by EIC subway station. Okay? Sure. You got keys? No. Yokel. I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh? We're gonna drive over there? What? Are we gonna drive over there? No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in the car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. Have a little party. Fine. Have fun, dickhead. Yeah. Have fun, dickhead. Oi, oi, ok, subway station, ja. Let's go. Jeg vet ikke, kan du ta den til vanlig også, eller er det bare... Eller er det bare til oppdrag? Go up to, platform. And I can with upward pointing arrow indicates that the objective is above your current position. Ja, det stod i stad, så det vet jeg. I got that already, so just calm down. Da er det her, ja. Jeg er faktisk ikke sikker på om du kan ta den til vanlig. Wait for the train to arrive. Nå hvis jeg hopper ut foran her, da. Nå er det slutten på oppdraget, i hvert fall. Og slutten på Nico Bellic. Ja, vet du. Enter the train.
Jeg måtte gå inn der, ja. Altså, det revet kamera da, holy shit. Trains can be used to travel large distances a short time around the city. Så du kan ta det til vanlig, ja. To skip directly to your destination. Og se litt rann da på... while in the train, you press to cycle through different camera modes. Se her, ja. Det er revet kamera. Cinematic kamera, tror jeg det der er. Top kamera, point of view, eller noe som man skal kalle det. Enda... Ok, så den første kamera var til den vogna bak, og det her er til den første. Drevet, ja. Ok, ja. Den er grei. Da det skipper vi. Ha det bra. Ok, find and take the silver ballista compact. I got you, man. Sånn. Er den langt unna, eller? Nei, var ikke det. Like rundt hjørnet her, faktisk. Så der, ja, han står jo der også, da. Det her kan bli kleint. Hei! What the fuck? De hekta seg på. På håndtaket. Litt å stun punch, og... Nei, jeg bare satt meg inn og begynte å kjøre, jeg. Faen, jeg kjørte feil vei. Jeg prøver å ikke skade den bilen her så mye, da, for jeg tror det har noe å si med hvor mye penger du får betalt etterpå også, hvis du skader en bil. Det er samme i hvert fall med Bruce's oppdrag, tror jeg. Så hvis du skader bilen, så får du mindre penger da, for da må du bruke de pengene til å reparere det du skadet mens du kjørte, ikke sant? Jeg tror det er sånn det fungerer. Så jeg prøver å la være å krasje her. Pluss at jeg prøver å... Fuck! Ok, det var ikke så mye da, du kan ikke se det engang nesten. Men jeg prøver også ikke skade bilen eller sånt når jeg er på date med hun Michelle, eller er ute med Roman og spiller bowling eller et eller annet. For de blir jo redde av sånt nå, det skjønner jeg. Og hvis du kjører veldig kjapt, så påvirker det vennskapet med de, tror jeg. Da tar vi vaske bilen. Jeg skadet den litt på fronten der, forhåpentligvis legger den ikke merke til det. Krasjet litt. Jeg kom et jækla svært hopp der, og da gikk det jo gærent. Fikk ikke bremsa nok. Bilen her så jo ikke helt revet ut, da. Ikke bare det at den var skitten, men den... Det var ikke noe tørt bil. Der tror jeg kan skippe, egentlig. Men jeg tror den er ferdig allerede. Ja, ok. Vi skipper det der. Det gidder vi ikke å se på. Da... The car wash is always open. Alright, da er det tilbake til Vlad. Da må jeg kjøre her, ja. Now take Jimmy's car to the lockup. Her var det jo kaos, da. What the fuck, er det bilen til Jacob, eller? Ja, det lurte jeg på. Nei, hvem vet. Her var det kaos, hvertfall. Se om vi klarer å la være å skade den bilen her noe mer, da. Kom igjen, jeg kommer hjemme noe mer. Og just, det var ingen som tuta, jo. Ingen som klagde på kjøringen min. Folk... Bæsj! Nei. Skulle plutselig ta til venstre der, da. Ja, da var den bilen litt fucked. Jeg vet ikke om det stemmer det jeg sa, da, med kvaliteten på bilen og sånt. Jeg håper ikke det gjør det. Nå faller snart det panseret også. Fytti faen. Out of my way, bitch!
Satan! Hvorfor folk skal skrike? Den skvatter jeg nesten av, for å si det sånn. Unna meg. Her kommer jeg. Jeg skal inn her, jeg. Ja. Faen! Krasjet jeg fordi jeg skulle prøve å tute på den. Hvis vi skal inn her, da. Må se om han sier noe. Det er du krasjet av bilen min. Nei, håper ikke han sier det. Sånn. There you go, Vlad. Dial number on your phone. You will need to access the phone. Ja, jeg vet det. Nå kan vi gjøre oppdrag for Vlad igjen også. Det er rart at ikke noe av de andre har ringt meg enda. I put the car in your lockup. You're not as stupid as you look, Yoko. Come back to see me at the parcel. Cellphone keypad, ja. Men jeg lurer på om jeg skal stikke til... Så der er vi car washer, ja. Mat. Er jeg skadet, forresten? Det ser ikke ut som jeg har mistet noe liv. Der har vi det comedy-show-greiene. Hvis jeg går inn her, så får jeg vel kanskje det på... Mappen mitt, hvertfall. Gjør jeg ikke det? Der, ja. Comedy show. Jeg vet ikke hvor lange de comedy show er, men det kan vi gjøre en gang vi er på date med Michelle eller et eller annet. Nå har jeg det på kartet mitt også. I want your car. Get out of the car. Don't make yourself a crime statistic, tough guy. Så vi på klassisk musikk, da. What the fuck? Ok, ja. Da stikker vi tilbake til leiligheten, tenker jeg. Og så tar vi avslutter. Ja, nå tenker jeg avslutter å spille GTA for i dag. Jeg skal jo på jobb i morgen. Jeg spiller her nå i en uke da. Så det er greit å få i meg litt mat og sånt nå før jeg må i seng. Og få meg litt søvn før jobbdagen i morgen. Det er viktig, kjenner jeg. I hvert fall nå. Og det er derfor ikke jeg har så mye tid til å ta opp lenger også. Det er en periode hvor jeg ikke har tatt opp videoer og sånt nå på grunn av jobb. Jeg har rett og slett ikke tid og energi og sånt nå også. Vi kan se litt på TV først da. Det fikk jeg ikke tid til å gjøre i sted. Nå ble jeg ringt av Roman eller hva en annen som ringte meg i hvert fall. TV-produksjon og associasjon med Shark Credit Cards. Because this show has been extortionate value. And love me... Because we've made you whole again. What the fuck? Okay, that was not enough. Alexander Hamilton and Thomas Jefferson came in to change the successful agrarian-based slave economy to one of excessive service fees for concert tickets on huge... What? Celebrity Bottom, stay there. Oi. Waning with the stars, a new season coming soon on Weasel. The show for men by men. In the men's room with Baz and Jeremy. Anyone in there? Like, go away, I'll punch you in the freaking liver. Excuse me, the men's room is occupied. Yeah. And now, your hosts, Baz Rutten and Jeremy St. Ives. Hey, what up, Matt Way? Hey, good to see you. Good to see you. All right, hey, everybody, my name is Baz Rutten. And I'm Jack. And welcome to the men's room. Yeah. Where men can hang out. Okay, now tonight in the men's room we're going to Fytti faen, jeg blir bare avbrytet igjen her. This show we're going to be discussing a lot of aspects of health, especially how to endanger the health of others with others. Did you? Not me, others. Now, we've got relationship advice like how to avoid bruising the face. We're going to take some calls advising women how to deal with their men. But that's pretty easy, right? I mean, it's just the thing that you need to do is a kick to the groin right there. And when your body connects with the reproductive organs of another man, let me tell you, buddy, it's pain and beauty. Also, we have a special, and we call that special, the cubicle, the copier, and stabbing a coworker in the eye with a little... Do not try this. like this. Look at the blood, look at the blood, look at the blood. This is going to be an unbelievable show. And I'm going to be discussing rectal marital aids. Oh, shut up. First off, I want to talk to you... Får ikke prate han hadde der, altså. I can teach you how to understand your anger. Now, anger is the death of so many men. Heart problems. Ja, ja. Boldness, impotence. Waking up in the middle of the night with your hands covered in blood. And you have no idea what happened. Listen, I've been around. Anger. It's a four-letter word, and boy, does that bring you down.
anger into something positive. Like beating the shit out of little guys. No, Blast, no, that's not nice. Hey, listen, we all hate it to be ignored. Okay, right? Yeah, glad. For fuck. Ok, skal vi se. Det er noen andre klær jeg har her. Jeg tror ikke det. Altså, men har jeg forskjellige. Jeg har kjøpt en ny bukse. For det her var den jeg hadde fra før, tror jeg. Ja. Jeg likte veldig godt i jeansbuksen, altså. Sånn. Og så kjøpte jeg ikke noen nye sko. Så det har jeg ikke flere av. Jeg kjøpte ikke noen jakke. Så det må jeg kjøpe meg etter hvert. Jeg kjøpte meg solbriller. Men jeg kan ikke ha noe på. Jeg likte de solbrillene, så de har jeg på. Jeg har vel ikke noen hatt heller? Nei. Jo. Det er uten hatt, selvfølgelig. Ja. Nei, jeg må ha på det jeg har her. Forhåpentligvis får jeg komme til noen flere klesbutikker og sånt etter hvert. Men yes, folkens. Da tar vi og avslutter den delen her. Tusen takk for at dere så på. Hvis GTA er en serie dere liker å se på kanalen min, så definitivt legge igjen en like på denne videoen her. Det hjelper serien og kanalen utrolig mye. Dere skulle bare visst. Like og kommenter. Del på sosiale medier. Det hjelper veldig. Gjerne også abonner hvis ikke dere har hørt det fra før. For på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, folkens. Ha det bra.